Jeg er på vei til Ørje i Østfold. Her har jeg en avtale på skrivestua til en av våre mest populære poeter. Men blir litt overrasket når jeg oppdager at jeg har trodd er et romantisk lite stabbur på landet. Viser seg å være et industribygg fra 70-tallet. Hallo? Pastoren. Menneske, legenden. Egil Svartdal, velkommen. Trygve Skau. Hyggelig. Vet du hva? Det er hyggelig å se deg. Jo, strålende. Hyggelig for meg å se men deg. Men alle illusioner er brutt. Ja, jeg sitter ikke her, skriver jeg. Jeg sitter der inne. Se her, ja. Ja da. Det er liksom skrivestuen. Ja da, nå snakker vi. Nå snakker vi. Dette var stas. Jeg likte farger og litt sånn. Du er en sånn estetik. Er det her du lager låter? Gjør du det? Her lager jeg veldig mye. Jeg sitter mye med piano når jeg lager ny musikk. Og så hamrer jeg ofte inn de første refrengene på skrivemaskinen i stedet for data. Før jeg begynner å jobbe med teksten der. Som en martyr, jeg er stolt inn i natta. De siste årene har Trygve Skau trollbundet oss med sine viser og sin poesi. Etter å ha vært frontfigur i bandet St. Moritz, startet han sin solokarriere og har siden gitt ut 3 album og 4 diktsamlinger, og ble nominert til Spellemannsprisen i 2017 for albumet «Sanger du skal få når jeg dør». Så gi meg et blikk som aldri viker, et håp som står av seg selv. I kveldens reisen hjem skal Trygve ta oss med på en reise til Bergen, der det hele startet, og vi skal bli bedre kjent med mannen som daglig deler sine tanker på Instagram med nesten 70 000 følgere. Nye drøm, gi meg tru som flyter når jeg legger på svøm. Jeg har fulgt deg en stund, men jeg kjenner deg jo ikke. Nei. Så jeg er veldig spent på hvor dette tar oss an. Jeg vil gjerne få meg starten. Skal vi til forrige århundre, eller? 1985. Var første mann ut, eller? Siste mann ut. Så, hvordan preget troa hjemmet deres? Da var det jo aktivt kristelig liv i kirken, i statskirken. Ja. Så vi var mye der. Ja. Hvor jeg var heldig å ha en som var helt like gammel som meg, som også hadde foreldre som likte å gå i kirka. Så, men vi var ikke mange kristne der, altså. Trygve vokser opp i Båstad i Østfold, i en familie der både musikk og kirkeliv spiller en viktig rolle. Og han blir tidlig en del av den lokale kirkas musikkmiljø, blant annet som bassist i det lokale barnegospelkoret. Hvordan var du som barn? Det var likte når jeg kom hjem. Etter å ha vært ute blant folk, så likte jeg å være alene. Var det noen som lurte på om du hadde det bra da, eller? Ja, mamma var nok litt sånn for... Jeg var jo sosial også, så jeg var jo ute da med venner og så. Og så gikk jeg inn i litt sånn isolasjon, kanskje. Eller sånn. Nå er nok Båstad et sånt sted som bygde Norge ellers her, at... skal du bli valgt som førstemann på fotballaget, i friminuttet så kan du ikke si at du er melankolsk poet, på en måte. Eller... Jeg ville så følsom gutt. Så det var et sånn... Jeg viste ikke det til noen. Var det på noen måte flaut å være kristen? På mange måter var det flaut å være kristen, ja. Så heldigvis... Han Halvar, da, som han het... Som jeg fortsatt er mye sammen med. Begge hadde de kristneste foreldre i klassen, på en måte. Så det var en sånn fin, hemmelig allianse oss imellom at på søndager så gjør vi noe ingen andre vet. Da... Litt der. Ja, litt der. Det var særlig to eldre... gutter som skulle ta av meg. For jeg var både tjukk og kristen. Det er ikke noe slags vekk. Noen av dem. Egentlig sånn i mobbesammenheng. Men etter vi ordnet opp det, så ordnet var det... Hvordan da? Ja, de...
Altså, de var ute etter deg? Ja, jeg husker det var her sånn. Vi var her sånn, og så tok de med meg rundt hjørnet her. De skulle liksom ta meg bak her da. Kan jeg bare... Altså, slå deg? Ja, det var her sånn. Vi, han ene var liksom opp på ryggen min, sånn. Og så skulle han andre liksom bokse på, da, på en måte. Og så tror jeg ikke jeg var helt klar over jeg vet ikke, hvor sterk jeg var, eller hadde jeg liksom ikke hatt behov for å bryne meg på noen, på en måte. Jeg bare husker at vi sto her, og jeg skulle bare bli kvitt han jeg hadde på ryggen. Og så klarte jeg liksom å kaste han inn i veggen. Så han slo fjes, og det ble blod, og... Unnskyld at jeg ler. For nå burde jeg egentlig liksom... Å, stakkars gutt. Stakkars gutt, men det kjente jeg ikke akkurat det nok. Ikke noe sympati med akkurat de figurene der da, altså. Og det, jeg husker den følelsen i det jeg skulle runde hjørnet her da. At det var... Nå var det et eller annet som hadde løst seg, liksom. Det var veldig sånn god følelse. Selv om jeg skal ikke snakke opp vold på noe som helst måte, men... Kjente meg at nå er vi kvitt et problem, på en måte. Da var det jo ingen som tørte å tulle med meg igjen, og han kom blødende og gråtende ut, ikke sant? Pass dere for Trygve som han er gæren, eller sånn. For det var jo ingen som så det at han hadde havnet i veggen, og trodde vel sikkert at jeg hadde slått han ned, eller jeg vet ikke. Det å bli kalt gærning akkurat i det tilfellet var ganske bra. Og da ble det plutselig trygt å være rundt meg da. Det kunne være litt friere rolle. Litt sånn klovn og litt sånn morsom. Også på tro, eller? Var det noe du da kunne flagge tydeligere? Nei, det vil jeg ikke si. Det var... Da hadde jeg jo skapt meg litt rom, ja. På en måte. Ja. Da var jeg litt opptatt av ikke å ødelegge det. Det var ikke noe grunn til å innsnevre det? Nei, det var ikke noe... Det var litt sånn, don't push it. Ikke sant? Så begynte min enebror å dirigere et barnekor. Han var ganske ung. I det barnekoret så sang de en sang som heter «Jesus spør om du er tøff nok» til å vise hvem du hører til. Det er en sånn tekst. Den har jeg liksom hatt litt sånn anstrengt forhold til i alle disse årene da. Ikke sant? For jeg var ikke tøff nok til å vise hvem jeg hørte til. Etter ungdomsskolen reiser Trygve til Bergen for å gå på den kristne videregående skolen Kongshaug. Skolen er blant annet kjent for å utdanne flinke musikere, og den unge gutten fra Båstad fikk plass på musikklinja med gitar som hovedinstrument. Utrolig fint her, da. Ja, sant? Hav, så vakkert, altså. Det var min far som foreslo det, at kanskje du skal sjekke ut den skolen her. Vi kikket på det en gang sånn i starten av 10. klasse, bare bort for å se. Men så kom jeg dit og jeg husker, så de forholdene, liksom. Her var det alle de som meg. For jeg var jo litt alene om å være den kristne musikanten i klassen, i alle de årene der. Og så så jeg at der er jo alle de kristne musikantene samlet i en klasse. 16 år gammel? Ja. Hvordan så det ut? Jeg? Du, ja. Veldig lang, mye panne og tenner. Var du liksom kul, eller? Var det sånn, her kommer den kule gutten fra... Ja, litt sånn østlending, sant, på Vestlandet, som hadde seggebukser og lue nesten konstant i 3 år. Tror jeg er sånn skate-type fyr. Gikk rundt her og var lang og tynn, og spilte gitar. Så vi skal inn der, tror jeg. Her skal du se. Her er det øvingsrom. Ja vel. Her er det. Her, det er ganske rødt. Det er øvingslyder overalt. Ja, her spilles det mye. Åh, sjekk her. Se her, ja. Her er det helt likt, vet du. Er det sant? Ja. Allerede første uka kommer Trygve i kontakt med musikere som skal komme til å få en stor betydning for karrieren hans.
Det var ikke uttalt. Det var to gutter da, som kjente hverandre fra før, som var veldig oppsatt på at de skulle starte band. Og det her var liksom mandag, første mandag, tror jeg, liksom, i skole. Vi startet på fredag. Kan ikke du komme ned og spille litt med oss? Liksom? Og da, i det jeg kommer inn i rommet, så møter jeg han andre gitaristen i klassen liksom på vei ut. Ikke? Så da hadde han vært der i to timer og spilt med de uten at vi visste det. Så skjønte jeg til at her, de driver og tester ut folk, da. Det en sånn audition her nå. Vi skulle bare spille et par timer. Vi satt hele den kvelden, til sent, og jamma. Og det var veldig sånn magisk kveld, egentlig, her inne. Vi kjente ikke hverandre nesten en gang, men vi ble kjent til musikken først, på en måte. Spiller du med noen av de fortsatt? Ja. Så jeg har spilt med to av de i sommer. Det liksom de gangene en har med band, at en har med noen som en kjenner så godt. Det noe voldsomt tette bånd som ble skapt her den første uka, som jeg kommer til å ha med resten av livet. Så det ikke rart at rommet blir litt sånn. Ja, det vakkert. Ah. Så her var det på en måte en sånn trygt, stabilt. Visste hvor jeg hadde. Jeg visste kanskje hvor jeg hadde Gud, på en måte. At jeg følte det her var trygt og greit, og livet funker som det skal, og jeg baner ikke, og gjør ikke så mye gærent. Mens her, der skjedde det veldig mye sånn i tro og musikk. Det spesielt en sånn definerende ting. Oi. Som skjedde her. Hvor det var, hvis jeg tegner en båt her, for jeg var liksom, så kanskje jeg den båten på tur over livets hav eller noe sånt. Det var et sånt bønnerom inni her. Da var det som bord. Det var en sånn bok som lå her, da. Som man kunne skrive inn bønneemner i. Og husker jeg bladde opp der og fant mitt eget navn i den bønneboka. Som en sånn be for Trygve, for han har falt fra. Det var litt sånn heftig, husker jeg. Det var 17 år, kanskje. Hadde du definert deg selv utenfor? Nei, jeg var jo for min del helt innenfor. Og tenkte jeg hadde min sak i orden, på en måte. Men det var litt rart. Det var sånn, jeg husker sånn, åja. Her er det. Det hadde ikke vært noe problem før. På barneskolen og ungdomsskolen og sånn, så var det jo ingen tvil om hvilken klubb du hørte til, selv om du ikke flagga det på noen måte. Mens da var det plutselig definert utenfor. Så det var sånn at den kvelden der, eller de dagene, ukene der, så da begynte liksom ting å. Da ble det liksom urolig i båten, på en måte. Den båten som jeg hadde med hjemmefra. Da brukte jeg mye tid med musikk alene, husker jeg. Helt til jeg kom ut i andre enden av det med å tenke at den medeleven, da, for det var en annen elev. Det var liksom en eller annen rundt der som er enig med seg selv. Og kanskje flere om at han er ikke. Han lever ikke riktig. Så kom jeg ut av det med en følelse at det er ikke sant. Så det som står i den boka er ljug. Det er det jeg som vet. Det vet ikke noen andre. Og så ble det litt sånn fint, for at da har jeg hatt med meg den følelsen der hele tiden. At min tro er nok, liksom. Og det var deilig å finne ut det der. Etter videregående starter Trygves musikalske reise for alvor. Guttene fra øvingsrommet fortsetter å spille sammen og reiser rundt på kristne møter og festivaler i hele Norge. Men rammene blir fort for trange for gutten fra Østfold, som gjerne vil spille for et større publikum. Og noe av det grunnlaget ble lagt på en litt brun pub midt i Bergen sentrum. Og dit er vi på vei nå. Velkommen. Det heter Lorsen. Nå heter det Hordaland Teater, men det var. Hva er det som er nå da? Er det teater? Er det teater som holder til her, så tror jeg ikke det er noe drift oppe. Her er det skade. Det vil egentlig være lagt ned. Er det sånn som det var, da? Nei, så rart. Hæ? Her var det jo scene, ikke sant? Og herfra og inn, hørste du streken? Svart dekke, og så
Ja, det var litt rart. Men her skviser vi oss inn, da, ikke sant? Scene, altså, men rommet var ikke større enn dette, altså? Nei da. Her er nok det rommet som har fått testet flest låter for første gang, liksom. Ja. De fleste reiser jo enten på pub og klubb og sånn, ja. Eller så reiser de i kirke og kirkekonserter. Mm. Og så virker det for meg som om du gjør begge deler like naturlig. Ja. Men så virker det heller ikke som om du rent sånn repertoarmessig liksom har to sett. Nei. Det er mitt inntrykk. Så fint inntrykk. Det kjennes veldig igjen. Det tror jeg begynte med allerede tidlig. For det er jo kanskje litt sånne roller du har da. Hvis du får deg en fri rolle, eller hvis min musikalske, poetiske, kunstneriske rolle er å være Trygve Skau, liksom, at det er en pakke som rommer ganske, som rommer meg da. Enten jeg spiller her eller der eller der. Jeg går på med samme tanken om at nå er jeg fri til å spille hva jeg vil. De samme to sangarka ligger foran meg. Og de arka er jo med, enten det er her eller det er i en kirke. Så er det de som ligger der, og så er det ut av de som blir konserten. Hvis ikke jeg får enda et villere innfall om å spille en helt annen låt. Men den opplevelsen at jeg sitter liksom bort fra bardisken og hører på Trygve Skau, den får jeg ikke egentlig, altså. Ja, jeg kan jo se. Du byr på det. Orker du en sånn urfremføring? Ja, veldig, altså. Jeg satt og skrev en låt når du kom i stad, faktisk. Den er helt ny. Den er helt ny. Det er bare sånn urfremføring her. Det blir litt spennende. Jeg prøver. Prøver det verst. Du er ikke redd for nærhet til publikum, altså. Nei, ikke når de holder nota, i hvert fall. Dette? Morran gløder ifra start. Våkner av sol overalt. Frokost og du som kommer ned. Og jeg er han du deler første koppen med. Da blir jeg redd du har tatt feil. At du aldri egentlig var ment til meg. At du en kald kveld angrer deg. Men vil du ha en som bærer tunge dager? Og går du i krig er jeg din våpendrager. Vil du ha en som løfter blikket ditt, som tåler at du knekker litt, som aldri ser en annen vei. Så skal du holde fast i meg. Så skal du holde fast i meg. Du brenner like klart. For Trygve er det ikke nok å formidle gjennom ord og toner. Han bærer også på en annen form for poesi. Og en biltur mellom Oslo og Trøgstad blir starten på det som etter hvert skal bli små daglige oppmuntringer på mobiltelefoner over hele landet. Jeg bodde i Oslo, kjørte til Trøgstad hver dag på morgenen, og så kjørte jeg tilbake på ettermiddagen, så var jeg mot køen. Så det er veldig sånn stimulerende. Det er allikevel lenge da. Halvannen time hver vei. Ja, ikke sånn en times tid. Tenk å få brukt den timen til noe nyttig på en måte. Det var da jeg ga meg selv i oppgaven å lage et, formulere et lite dikt. Begynte på en måte med en sånn 10 minutter med radio. Så var oppgaven å skru av radioen, så fikk jeg lov å skru på radioen igjen når jeg var ferdig med å formulere. Og så kjørte jeg til siden og skrev det inn på mobilen. Et dikt. Hver dag, hver vei? Ja, så 2 dikt om dagen til å begynne med. Og så prøvde jeg å lage 2 hver vei. Og så etter hvert så bare... Nå kjører jeg stort sett uten musikk, eller... ofte instrumentalmusikk i bilen. Jeg kjører jo mye rundt og spiller og sånn, og da bruker jeg den tiden da, til å være litt kreativ. Har du fått noe form for sånn respons fra noen hvor du har skjønner at det nesten har hatt en slags avgjørende betydning? Altså, låt
eller et dikt, eller en sånn dette. Ja. Dette gjorde noe med meg. Jeg fikk tilsendt et bilde av en arm, masse kuttemerker. En ung jente sin arm. Det skrevet min låttitel «Det går over», med tatovert opp på alle disse kuttmerkene. Det sånn jeg griner når jeg tenker på hver gang, egentlig, at det... Ja. Eller jeg kan egentlig bare pakke sammen, for nå har jeg fått oppleve det, på en måte. Og få lage noe som gir noen mening eller betydning. Dette heter jo Reisen hjem. Ja. Har du noe dikt om det å reise hjem, eller komme hjem, eller låt som ligger på den tematikken? Ja. Jeg har... Det et veldig kortet som går sånn... Jeg tror jeg har vært på vei hjem helt siden jeg dro. Takk for at du så på. Ikke glem å abonnere på kanalen vår. Da får du oppdatering når det kommer nye episoder av Reisen hjem.